あれはビクティで、あれはビクティアとユーディーは、これはスカードフォーレビギンエコミュニケーションは。Ja, nu kommer det sig, Erik. Hele helen in. Fisk på helen. Stand foot. Ja, bedre. Two.
Ja, Konjange. Svarer vi da. Her er det en sliten gjeng. Klokken 2 på en lørdag som har trent helt siden 9 i dag tidlig, ha? Imponerende. Men, sant er sant. De virker trøtt. Passer ikke jo an. Prøver å skjerpe inn. Hallo. Kom igjen. Armene rett ut til siden. Lukk øynene. Så går dere gjennom den siste pomsen inn i hodet deres. Steg for steg, så dere husker. Sydfyrtekorneklubb. Ja, hva heter dere for noe? Jeg heter Iver, og jeg er 13 år gammel. Jeg heter Eirik, og 12 år gammel. Og dere har trent hvor lenge? Vi har trent i cirka et år, litt mer. Ja, litt mer. Og har 6. kupp allerede. Så dere må trene tydeligvis mye mer enn bare de to timene, eller de to dagene da, som klubben tilbyr. Ja, vi har det. Ja, dere har det. Jeg regner med det, for da har du vel ikke klart å lære så mye til 6. kupp i et år, he? Uten? Ja, men man trener ganske masse, da. Ja. Ja. Bruker dere bøker, eller Facebook, ja, eller nett? Du bruker YouTube også, så smart. Hvem er det der som jeg lurer å se? Ja. Veldig smart, for der ligger det. Mønster. Ja. Jeg har altså mastet til disse to vidunderbarna. Nei, tusen takk for at dere ville snakke med meg. Og, ja, tusen takk.